15. juni 1980. Det er kald krig, og den politiske situasjonen er spent. Langs sovjetgrensa i nord er det en stor NATO-øvelse, og den 23 år gamle fallskjermjegeren Dag Otto Lauritzen sitter i et fly i ferd med å kaste seg utover Finnmarksvidda. Uviten om at noe er galt med utstyret, vil de neste minuttene forandre livet hans for alltid. Det er 34 år siden, og han har ikke hoppet i fallskjermsiden. Nå skal Dag Otto ta et oppgjør med ulykken som nesten kostet ham livet ved å hoppe igjen. Og jeg har sagt tja til å hoppe med ham. Det er det mange. Jeg kjenner at det lukter litt sånn nervøse fallskjermjegere her. Gjør det? Ja, det er merkelig, du. Men hva var det som skjedde? Dere sto her da, liksom ja, altså, 20 mann? Vi sto jo satt på hugg. Jeg visste jo ikke egentlig hva som var galt, men det viste seg jo den ryggsekken vi har, som da er festet med karabinkroger. Mm. Den ene krogen, den hadde altså løsnet i transporten. Og det er kritisk? Det er helt kritisk, for dette, da, ble det, da kunne du risikere, og det skjedde på at sekken da ble liggende på utsida det, i stedet for å ligge bak det. Men du var klar til å hoppe? Jeg var klar til å hoppe, og det var hele gjengen. Gikk du opp her da? Ja, og så står jo alle tett på, så bare heier vi oss ut, UDX. Så skjønte jeg at noe er galt, for jeg gikk jo rett inn i spinn. Spinn, at du rundt går inn? Da gikk jeg bare rundt sånn, så når jeg gikk inn og trakk skjermen, jeg så de andre trakk, så gikk jeg rundt på ryggen, så den kom opp mellom beina og hukket tag i beinet. Det siste jeg husker, det er at høyrebeinet kom opp sånn, så besvimte jeg. Og når jeg våkna til meg, hang jeg fremdeles i lufta da, så hang jeg med hodet ned mot bakken, og beinet surret inn i snorene. Og på en eller annen mirakuløs måte klarte jeg, for jeg hadde jo da revet av meg nesten beinet. Så klarte jeg å få beinet løsnet fra de snorene, sånn at jeg landet med beina før. Og ble bare liggende. Jeg kunne ikke reise meg. Så klippet de av buksa da. Og da så de liksom at leggen lå omtrent ved siden av sånn da. I papirene etter operasjonen så står det at jeg heldigvis ikke hadde tatt hovedpuls over. For hvis jeg hadde tatt den, så måtte jeg amputert beinet der. Så jeg var jo egentlig i uheldet, så var jeg heldig. Ja. Den der fallskjermulykkehistorien din her, det er noe av det verste jeg har hørt om. Og jeg får ikke lyst til å hoppe i fallskjerm og høre om det. Og at du har lyst til å hoppe i fallskjerm, det er nesten enda rarere. Jeg må innrømme det at jeg er faktisk nervøs. Jeg har ikke lyst. Du har ikke lyst? Nei, men da dropper vi det. Nei, vi skal ikke droppe det, for det er noe jeg må gjøre. Og jeg må være med? Ja, og du må være med. Og ikke bare du, men gjestene våre også. Og de som har blitt med oss på denne turen er sang- og operabrødrene Didrik og Emil Solitangen. Turen gikk til Rena militærleir og hovedkvarteret til Forsvarets spesialkommando. Vi skulle nemlig hoppe i militær regi som ekte fallskjermjegere. Men for at vi tre andre som ikke er fallskjermjegere skulle få lov til å hoppe, hadde Dag Ottos gamle jegervenner skreddersydd et helt spesielt opplegg kun for oss. For at jeg skal liksom bli godkjent og få lov til å være med på det vi skal gjøre, ja, så skal vi jo gjennom i helvetesuget. Når jeg var fallskjermjeger, så måtte vi jo gjennom helvetesuget. Det var 1000 stykker som søkte. Ja. Så hadde vi to dager med tester, så plukket de ut 100 som var med i den helvetesuga. Og da, vi sov vel kanskje 8-10 timer på en uke. Og de piner oss så til de grader at jeg så gutter på 22 år som sa det grein og ville hjem til mamma. Det høres ut som det der før er mye mer å grue seg til enn det. Ja, jeg vet ikke hvor mye vet dere om dette fra før da. Sånn, har dere vært i militæret? Nei. Jeg var en uke på Rygge. En uke? Skal vi skyte med gevær også? Ja, ja. Vi skal skyde med alt de våpnene som jegerne bruker. Skal vi? Ja. Kult! Jo, har det har aldri jeg gjort. Det gleder jeg meg til. Det blir kult, da. Ja. Men akkurat hvor lite kult dette skulle bli, begynte vel først å åpenbare seg på briefen med FSKs nestkommanderende, oberstløytnant Hammersmark. Ok, mine herrer. Velkommen til Forsvarets spesialkommando, FSK. Snakk. Takk. Dere skal nå igjennom noen dager som best kan kalles en test, og hvor momentene er hentet fra fallskjermjegeropptaket, stort sett. Det blir krevende, og det blir hardt. Kommer ikke til å få noen medlidenhet, så det er ikke vits i å sutre. I slutten, dersom dere blir funnet skikket, så vil dere gjennomføre en spesialoperasjon som vil innebære blant annet et hopp fra stor høyde med oksygen, og avansert kontraterrorvinkling. Når det gjelder fallskjermjeger Lauritzen, det er riktig nok noen år siden, men han er altså fallskjermjeger. Han har en helt annen status enn dere andre tre.
Han vil derfor ha kommandomyndighet. Han er så snill, vet du. Han sitter i bilen og later om at han gruer seg. Altså. Det har du sagt noen ting om. Vi fikk utdelt hvert vårt startnummer og skulle fra nå av kun betegnes som aspirant og nummer. Mens Dagotto, som skulle fungere som patruljefører, fikk utdelt sin vinrøde beret som tegn på at han fortsatt var fallskjermjeger og over oss i kommandolinjen. Over han igjen var det øvrige befalet ved FSK som skulle pese oss gjennom de neste dagenes hendelser. Hva er det du egentlig har funnet på nå? Ja, det kan du si. Jeg trodde vi skulle hoppe i fallskjerm, og så plutselig så er vi innrullert i den norske spesialjegerkommandoen. Og aller først måtte våre fysiske forutsetninger sjekkes. Minstekravet for fallskjermjegere er 35 push-ups. Jeg går ikke med. Kom igjen! Nei, vi godkjenner ikke. Vi stopper deg. 17. 45 sit-ups. Kom igjen! 26. 6 hang-ups. Ikke sant? Da stopper det. Tull. Må ikke tulle. Nei, jeg tuller ikke. Og 20 rygghevinger. 1000, 2000, 3000, 4000, 5000, 8000. Samlet sett var vi fysisk uskikket for videre deltakelse. Men det var denne gangen ikke dimmegrunn god nok. Så nå skulle vi bli sendt til skogs. Nå skal dere forflytte dere herifra. Første punktet, hvis dere ser her nå på kartet, skal jeg forklare dere litt. Med diverse utstyr på brystet og en 30 kilo sekk på ryggen som inneholdt alt annet enn mat, satt vi i mars ut arenaleir. Og vi visste ingenting om hvor vi skulle, hva vi skulle eller hvor lenge dette ville vare. Da vet ikke du noe heller. Nei. Ingen som vet. Nå må du bare følge med. Ja. Det er bare begynnelsen. Hvordan føles det? Hvordan det føles? Ja. Ja, så den følelsen er... Jeg er bare sånn, jeg føler at det er så dårlig. Vi har ikke begynt engang. Nei, det er noe med det. Den tanken gjør det bare bittelitt verre. Og det er ikke bare det å gå som kan ta på, men også uvissheten rundt hva som venter deg når du først stanser. Og etter halvannen time kom vi til første stoppested, der vi som et lag skulle gjennom en hinderløype med Dagotto som motivator. Prøve å jobbe som et team, ja. Og så skal alle gjennom. Ja. Men da kjører, er vi tre på lag da? Det er tre på lag, ja. Ja. Og alle må over alle hindre. Sånn og så de sier ingenting om at dette klarer ikke. Nei. Dette skal jeg gi gass på. Men kan vi si sånn, hjelp meg, liksom sånn? Ja, selvfølgelig. Hjelp meg, kan man si sånn. Ja. Hjelp! Er dere klar? Ja. Ja. Yes. Klar, ferdig, gå! Kom an! Gå! Da var den der, ja. Hva er det? Bra! Yes! Er det opp, Tauge? Løypa var lang, tung og hard, men i fellesskap kom vi oss på sett og vis gjennom. På det siste hindret, der vi skulle dra oss over et tau med vann under, stod derimot min venn Høydeskrekken og ventet. Kan jeg slippe? Nei, kom igjen. Det er ikke veldig vanskelig, altså. Ta, slipp høyrearmen. Ja, bra. Nå slipper du veien. Slipp høyrearmen først, eller venstre. Er dette greit? Kom igjen nå. Slipp armen. Det er så jævlig mange som skriker nå, da. Jeg har ikke noe behov for å få det til. Kom igjen, da. Nei, jeg gidder ikke. Nei, det er ikke noe som heter det, altså. Det stemmer. Det, altså, det finnes ikke her. Vi skal over. Ta en eller annen straff. Finnes ikke noe straff? Nei, men, nei, det går ikke akkurat nå. Kom igjen, vi prøver sammen. Den forbaska høydeskrekken hadde tatt ordentlig tak i meg. Og det ble ikke noe bedre av at befalet presset på. Det som er problemet er at du ikke prøver. Du bare står med sånne bortskjemt nykker oppå der og finner på alle mulige unnskyldninger. Det høres så veldig bortskjemt ut, synes jeg. Jeg bare skyter utover. Jeg er sikker på at det ikke tryner. 100%! Ikke gå tilbake nå. Ikke gå tilbake. Du er klart å gå. Ja, men nå fikk jeg hetta. Det er jo ikke fordi at jeg ikke vil. Det er jo fordi at det bare er et eller annet som sier stopp opp i huet. Jeg vil jo helst over her. Etter å ha stått stille i over 40 minutter, skjønte jeg at disse jegerne aldri kom til å gi seg. Jeg måtte komme meg over, selv om jeg var stiv av skrek. Er det gull? Slipp høyrebeinet ned. Slipp høyrebeinet ned. Ja, det her er imponerende. Ikke rop så mye nå. Nei. Dette er en barriere. Du! Hysj. Takk. Men... Og litt til. Yes! Ah! Gull! Ja!
Til slutt kom jeg meg over det 3 meter høye hindret. Men det var nok flere som lurte på hvordan jeg i huleste skulle tørre å hoppe ut fra 6000 meter når vi eventuelt kom så langt. Vi kan ikke stå her og bli kalde. Nei. Så da er det neste sak. Det er opp og få på seg pakning, vest- og våpenpakning. Vi ble sendt ut i skogen igjen, mest sannsynlig bare for å gå. Og gå. Og gå. Dagotto og jeg hadde heldigvis vært borte i dette før, og visste hvordan vi skulle takle det. Det går, da. Sånn typisk militær. Du vet ikke hvor langt, du vet ikke hvor, du vet ikke hva du skal når du kommer fram. Det er bare å blokke ut. Men Emil Soli Tangen, som hadde sin første dag i felten, klarte ikke blokke ut på helt samme måten. Er det langt igjen? Jeg synes det går litt fort, da. Her er det motivasjon og viljestyrke som får oss fram. Ja, jeg synes det var skikkelig trist å gå alene bak i der. Jeg trodde på et tidspunkt at jeg faktisk holdt på å bli helt gæren. Så går det med de operasangerne bak her? Ser du de? Nei, egentlig ikke. Og vi fortsatte å gå til vi ikke lenger hadde begrep om hvor lenge eller langt vi hadde gått. Men det var i hvert fall lenge siden Emil hadde fått nok. Jeg merker at jeg blir lei meg når jeg ser broren min har vondt. Og etter 5 timer var det slutt. Oi! Oi! Emil, går det bra? Emil? Vet du hva, det går greit, men det er bare jeg føler meg ikke bra, liksom. Du er bare sliten. Ja, det vet jeg. Men Emil, ikke ligg sånn. Ta oss selv på sekken selv for. Ja. Jeg er helt ferdig. Greit, nå har du kommet frem til plassen hvor du skal sove i natt. Eller sove og sove. Dagotto, du får litt lagførerrollen her også. Ta litt tak i gjengen og få etablert en skikkelig bivakk med vaktpost og sørge for at det går i orden i natta. Selvfølgelig, det er ikke lov til å sove på post, ikke sant? På vakt. De som eventuelt hadde drømt om noen timers søvn kunne nå bare glemme dette. Utenfor teltet skulle vi to og to sitte på vakt gjennom resten av natta med vaktbytte hver halve time. Så etter en meningsløs lang marsj gikk vi inn i en meningsløs lang natt. Og det var det bare én som klarte å sette pris på. Jeg synes dette er koselig. Jeg får litt sånn flashback til militæret. Jeg digger det. Udenfor komfortzonen og der er vi nå. I snøvær så ligger vi her og vokter på fienden som ikke finnes. Hvordan var det med opptreden på vaktposten, Christian? Skal vi stå eller ligge? Eller? Nei, vi skal jo ligge, da. Nå har jo du en kjempestor blink. Ja. Nå kommer de drikk. Med vaktbytte hver halvtime var det praktisk talt umulig å få seg en blund på øyet. God vakt. Fikk du sove litt? Nei. Var det noe mat her? Nei, det er jo en del av øvelsen, husker du. Ja, men jeg synes han sa noe om at du skulle få noe mat. Nei. Har du drømt? Jeg håper Christian tar med noen kjeks. Det gjør han sikkert ikke med. Nå er vi ute i skogen, og klokka er 5:50 om morgenen. Vi leker da alt som krig mot ingen. Fordi det er godt å ha så veldig lyst til å hoppe fallskjerm. Jeg kommer ikke til å dra på noe sånt her igjen. Nei, men det er ingen som drar på sånn. Det burde ha gått noe. Sjuk jævlig. Du har ikke lagt å sove lenge nok. Ja. Klokka er 7. Har du sovet godt? Ja, de minuttene vi har sovet er det kanskje brukbart. Du skal få lov å trekke i vaktposten. Så er det klaret å sette i marsj. Klokka 7:45. 7:45. Christian, vi må pakke. Ja. Etter en lang natt uten søvn var det nå bare å pakke sammen campen, få på seg ryggsekken og komme seg videre. Og det første på programmet var morgengymnastikk som patruljefører Lauritsen hadde fått ansvaret for å gjennomføre. Og det kunne virke som om befalsmyndigheten hadde gått til hodet på ham. Kom igjen, legg den ned. Ja, da, sør. 13. Legger du deg ned og tar planken? Nei, ikke knær ned, kom an. Nei. Ah! Et minutt til, kom an. Nei, det går ikke. Kom an, det er ikke så heller ikke gå. Jeg har så sure oppstøtt. Ja, men det er bra. Nei, det er ikke bra, for jeg må ikke puste. Ok, legger meg ned og tar planken igjen da, så kan du hvile litt. Nå
Nå har du gått I ball for deg da, Gotto. Det helt ekko. Sutt! Du helt syk I hodet. Hva mangler du? Og morgenfriskheten til Koko Lauritsen toppet seg med et obligatorisk morgenbad I Gladbekken. Kom an! Ja, helt ned. Så vidt hodet over vannet. Det lav åling. Kom an! Og så må du synge livets glade gutter, mens det råler. Emil! Og livets glade gutter. Erik Kristian, her igjen. Det var en fikk hjertetak. Livets glade gutter. Livets glade gutter. Slå solen aldri ned. Vi tar pause 5 minutter. Lägg det på ryggen! Lägg det på ryggen! Kristian, lägg det på ryggen! Rött ner på ryggen och upp igen! Kom an! Kapp ner! Ha det bra! Upp igen! Dagen hade knappt begynt, men vi hade allerede varit under vann. Det føltes nesten som et svik at min venn Dag Otto fulgte ordrene fra befalet og sendte oss I bekken. Der det godt da. Heldigvis fikk vi skiftet til tørre klær innendørs, men de våte klærne og støvlene hadde gjort sekken enda tyngre når vi igjen la ut på en uendelig marsj. Mangelen på mat og søvn begynte å merkes, og Emil, som hadde slitt siden vi startet øvelsen for 24 timer siden, mente alvor da han ville hoppe av hele opplegget. Det hodet ditt som sier at du ikke vil, så du må bare skru om hodet. Det her smerten jeg har hatt I 5 år, så jeg vet at det ikke er noen som har kommet av den turen her. Ja, nå du har hatt den I 5 år, da greier du å leve med den et par dager til. Alle har jo vondt. Ja, alle har vondt, men jeg bare jeg vet, det sikkert bare hodet mitt, da. En ting som sikkert, da. Det ikke noe option å gi seg. 1, 2 og 3. Hva det vi skal gjøre nå? En mann bak hver kjegle. Velkommen til Løpsjøen. En av Rena og mot kommunens naturperler og flotte badesteder. Vi skal gjennomføre opptaksprøve I svømming. En og en går bort til vannkanten der borte. Der melder dere korrekt, og det gjøres slik. Rittmester, nummer og navn, anmoder om tillatelse til å gjennomføre FSK HJKs opptaksprøve I svømming. Halvveis uti skulle vi I tillegg anmode om å svømme resten under vann. Dag Otto slapp unna, og det eneste han skulle huske på var å stå klar med sko og ullteppe når vi kom opp av vannet. Øvelsen forstått? Ja. Jeg merker at det så lite nødvendig som det går an å bli. Jævla knot, altså helvete. Nå var jeg så lei av dette opplegget at jeg begynte å gi beng. Jeg imponerte for gutsen din, altså. Jeg brydde meg ikke om jeg var kald eller sliten, og måtte bare komme meg uti for å bli ferdig med dette. Meld opp! Rittmester, nummer 97, Ødegård, anmoder om å gjennomføre... FSK HJKs opptaksprøve I svømming. Det var nesten riktig, Ødegård, men det var jo ikke det jeg sa du skulle si. Anmoder om... Tillatelse til. Tillatelse? Ja. Rittmester. Rittmester. Nummer 97, Ødegård, anmoder om tillatelse til å gjennomføre HJK FSKs opptaksprøve I svømming. Vær så god. Takk skal du ha, sier. Ta det I hatten. Det bra. Det varmere I vannet enn på land. Ha det bra, Kristian! Kjempebra! Rittmester, kommer 97 går anmoder å gjennomføre rest av opptaksprøven under vann. Vær så god. Takk skal du ha. Det bra. Det bra. Hvor mannen med ullteppe og støvler? Jeg ble så opptatt. Og det var takken. Alt dette for at Agotto skulle få oppfylt drømmen sin, og så husket han ikke engang å stå klar med sko og tepper da jeg kom opp. Det var veldig dask til dårlig service. Ja, det går alle bra. Hva offrer man seg for? Han skal opp I fallskjerm. Det er så imponert. Kan du
Didrik og Emil kom seg også ut i vannet og bestod den flotte såkalte opptaksprøven i svømming. Da skifter dere tilbake til marsjantrekket. Med enda flere våte klær i sekken hadde vi nå, på grunn av usynlige fiender, plutselig fått dårlig tid og måtte komme oss videre i springmarsj til neste øvelse. Nå måtte vi bære blytunge rakettkoggere opp og ned en gjørmete bakke til vi bokstavelig talt falt om. Og etter å ha båret 60 kilo tunge koggere i over en time, var det ikke mindre bedritent å igjen få på seg sekken og marsjere videre. Nå var enkelte så ferdige at det var vanskelig å holde det gående. Oi, der gikk han. Jeg kjenner ikke hvordan han kan spise så mye om jeg spiser så lite. Mens Emil etter hvert fikk ansiktsfargen tilbake, begynte storebror Didrik å bli bleikere. Jeg er helt forbannet og ødelagt, jeg. Ikke du en tøffing? Du klager jo ikke. Nei, jeg klager ikke, men jeg har det. Det er vondt. Ja, det er bra. Det er det skal være. Vi var etter nattens marsj og dagens forflytninger ganske desorienterte i forhold til hvor vi nå var. Men det kunne virke som vi hadde gått i en stor ring rundt Rena leir, for nå var vi plutselig på vei inn i leiren for en statusprat med nestkommanderende Hammersmark. Dere merker nå at værforholdene er av en art som jeg har bestilt helt spesielt. Ja, det kunne ikke bli bedre enn det. Didrik, du ser litt forkommen ut. Ha, jeg er ferdig. Skikkelig. Nei, men det er liksom... Jeg vet ikke. Nei, det er bare... Jeg grein i går. Det er ikke bare meg, på en måte. Det er liksom... Du føler du har ansvar for han også? Det skjønner jeg. Det er liksom vondt å gå rundt og se at liksom, broren din har fælt, da. Selv om jeg kanskje ikke har sagt så mye, da, så har det vært jævlig mange barriere for meg også. Jeg hater kaldt vann. Det er det verste jeg vet. Men det er det dette handler om. Det sa jeg i innledningen til dere. At det vi dere smaker på nå, det er jo det vi ser etter. Jeg hengte opp i en ting som du sa på... Ja, det går. Det føltes som det var 14 år siden. Du sa at kjelleren er et godt sted å være av til, sa du. Jeg kan fortelle dere det, at det er ingen av dere som har vært ordentlig i kjelleren enda. Ingen av dere har vært ordentlig i kjelleren enda. Vi er innrullert hos Forsvarets spesialkommando for å oppfylle Dagottos drøm om å hoppe i fallskjerm for første gang etter ulykken som nesten kostet ham livet for 34 år siden. For å få lov til å hoppe med Dagotto og fallskjermjegervennene hans, må vi først vise at vi har jegerånd gjennom en komprimert helvetesuke. Vi hadde nå blitt pisket rundt i to døgn uten mat og søvn, og den utmattende marsjeringen ble bare avbrutt av enda mer utmattende og meningsløse øvelser. Didrik! Nei! Det er veldig rar, kjære. Se da! Se du! Kom igjen da! Få hjul på! Herregud! Og da befalet hadde fått oss ned dit de ville, både fysisk og psykisk, stod fallskjermjegernes tradisjonsrike opptaksprøve i tårnhopp for tur. Det innebærer et hopp fra 12 meter, en høyde som skal vekke høydefølelsen og høydeskrekken aller mest. Og denne gangen måtte vi også lære oss en lang avmeldingsregle som måtte sies korrekt for å få lov til å gjennomføre øvelsen. Og den her sier jeg kun én gang. Rittmester, nummer og navn. Ber om tillatelse til å avlegge Forsvarets spesialkommandos opptaksprøve i tårnhopp. Sel på. Dette kommer til å bli gøy, Kristian. Det kan jeg love deg. Ja, det skal du se på. Det kan bli gøy å se på, i hvert fall. Dette er som å komme tilbake i gamle dager. Deilig å kjenne litt på den der nervøse følelsen i maven. Jeg tror Kristian har enda mer enn meg, da. Hvis målet er å hoppe fallskjerm, så må man jo tørre dette.
I grunnstilling på kanten. Ja, må du bøye deg ned og sjekke fotvinkel. Ikke ta i tårnet. Dagotto skulle hoppe først som et godt eksempel på hvordan dette skulle gjøres. Men selv en gammel fallskjermjeger kan få problemer med å huske hva han skal si når han distraheres av en som står og visker i øret hans. Meld av! Fallskjermtester! Fallskjermhoppetårnet! Fallskjermjeger! 42 Lauritzen! Ber om tillatelse til å teste Forsvarets spesialkommando! Test opp i hopptårnet! Forsvarets spesialkommandos opptaksprøve i hoppetårn! I hoppetårn? Skal du gjennomføre et hoppetårn? Men fallskjermjeger Lauritzen, dette har jo du gjort før! Dette burde du kunne! Ja, sir! Fallskjermjeger 42 Lauritzen ber om tillatelse til å utføre opptaksprøve i hoppetårn. Ikke i hoppetårn, nei. Hoppetårnet står her, det. Fallskjermjeger 42 Lauritzen ber om tillatelse. Forsvarets spesialkommandos tårnhopp. Hører du stemmer i hodet ditt? Ja. Du må ikke høre på dem! Jeg vet det, jeg prøver å lukke det ut. Og etter alt for mange forsøk forsto jeg hvorfor Dagottos favorittsitat er at det umulige bare tar litt lengre tid. Fallskjermjeger 42 Lauritzen ber om tillatelse til å avlegge Forsvarets spesialkommandos opptaksprøve i tårnhopp! Vær så god! 1000, 2000, 3000, 4000... Og mens Dagotto fortsatte å telle til 30.000, leverte Didrik en feilfri avmelding til rittmesteren på første forsøk. Opptaksprøve i tårnhopp! Vær så god! Neste! Yes, sir. Klar. Nå er jeg like nervøs som Christian på hans vegne. Tror han klarer det, altså. Jeg er sikker på at jeg holder nå. Ut på kanten! Det sitter godt. Bøyer deg ned, legger knyttnevene mellom tåballene. Meld av! Rittmester, nummer 97 Ødegård, ber om tillatelse til å utføre Forsvarets spesialkommando opptaksprøve i tårnhopp. Skal vi godta den? Ja. Vær så god! Ja! Herlig! Hva faen han gjorde? Det var godt. Måtte bare blokke. Det føltes veldig rart å skulle hoppe ut der. Var det så bra? Ødegård? Helt rått. Gratulerer, bare hoppet rett ut, jo. Takk. Jeg hadde overrasket de andre, men ikke minst meg selv, ved å hoppe ut uten å nøle. På en eller annen måte hadde jeg klart å lure høydeskrekken da det gjaldt. Men det hadde kostet. Og da også Emil hadde gjennomført tårnhoppet, var jeg ikke klar for flere høydeøvelser. Men nå skulle vi opp i det 40 meter høye nabotårnet, for så å rappellere ned på utsiden med hodet først. Altså på et eller annet sted så må det være lov for et enkeltindivid å ikke... Jeg føler at jeg har allerede... Det tok ut ganske mye. Det var nesten så jeg begynte å grine da jeg kjente at det tok. Men brødrene Opera, som tydeligvis ikke hadde høydeskrekk i blodet, gikk fryktløst på med oppgaven. Jeg er ganske redd, men det får bare være. Nå kommer jeg, Didrik! Ja, bra! Det er mye trygg å stå der hvis du har sikring på. Nei, ja, men det er ikke det. Nei, det er ikke snakk om. Nei. Jeg skjønner at jeg er trygg, men det, bare, det som skjer inni meg er... Grensen min var nådd, og denne gangen var det ikke mulig å overtale meg.
Etter tårnhoppet hadde Dagottos forventning om at jeg snart skulle tørre å hoppe i fallskjerm sammen med han økt betraktelig. Men etter dette hadde nok håpet igjen dalt til et nullpunkt. God tur da. Jeg er nervøs, jeg jo. Skal jeg komme ned og se på deg nedenfra, eller? Fy søren for et kikk. Hæ? Fy faen, altså. Men jeg gjør ikke noe av det, altså. Som premie for to vellykkede øvelser, og delvis som trøstepremie for meg, skulle vi nå bli kjørt til stedet i skogen vi skulle slå opp leir og sette vaktposter for natten. En veldig kjærkommen overraskelse, som selvfølgelig var for god til å være sann. Stopp av bilen. Dere må ikke hjelpe meg å dytte. Nå kommer oss vekk. Må vi få fart av deg, Goto? Ja. Når dere får fart på bilen, så må dere holde momentet, så blir det hardt. Kjempebra, Dagotto! Få opp farta! Kom igjen nå, gutta! Så skal jeg prøve å trille starten, ja! Alle må gi alt hele tiden! Hold momentet! Nå må alle jobbe sammen, og så fyrer vi hverandre opp. Da befalet bestemte at vi var slitne nok, startet bilen igjen, og vi ble kjørt frem til nattens camp. Og etter rekordlange 2 timer med søvn, men fortsatt ingen mat, satt vi i mars for å møte det som måtte vente dag 4. Og jeg kunne ikke skjønne annet enn at vi snart måtte være ferdig med hele greia. Vi var i hvert fall langt nok nede i kjelleren. Nå skal vi gjennom på en ny sak. 1, 2, 3! Å, fy faen! Det går fint. Jeg har jo ikke noe. Jeg kom alt for lavt ned her. Da må du gå i takt på den. Prøv å holde takten. Jeg må jo gå kromrygga. Jeg tror du må sette meg litt. Omorganisere. Omorganisere. Jeg kan ikke gå og bære sånn her. Den jævla gruen her. Så synger du på siste verset for noen enn hver her. I alt slitet med å få den 120 kilo tunge båret fram, var det ett lyspunkt. Vi nærmet oss Rena leir igjen. Kunne dette være slutten på elendigheten? Mine herrer, da er opptaket ferdig. Dere har nå vært igjennom tøffe øvelser, prøvelser. Dere har bevist at dere har jegerånd. Og det første dere skal gjøre er å gi meg startnummerne deres. For aspirantperioden er over. Det neste som skal skje nå, det er en høytidelig overrekkelse av vår vinrøde beret. Det er et symbol som står for noe mer enn å bare gå i uniform. Det er et kvalitetsstempel. Og det er et symbol på at ingenting er umulig. Det umulige tar bare litt lengre tid. Gratulerer, gutta! Vel blåst. Takk. Som stolte bærere av Forsvarets gjeveste hodeplagg kunne vi nå senke skuldrene og puste ut. Nå var vi klare for større og viktigere oppgaver. Og etter en kjapp dusj, etterlengtede mengder med mat og en tannpuss, møtte vi til en brief om hovedoppdraget vi egentlig var kommet hit for. Velkommen til ordremøtet. Vi har en situasjon som dere skal løse. På vei ned til middag så ble Tord tatt som gissel av terrorbevegelsen Black Wolves. Oppdraget deres er å befri gissel, bekjempe terrorister. For å befri Tord måtte vi komme oss inn i landsbyen Sibolak med et pansret kjøretøy, for så å kjempe oss inn i bygning nummer 3, der gisselet ble holdt fanget. Men for å komme oss dit måtte vi først droppes i fallskjerm fra et Hercules fly. Dagotto og jeg fra stor høyde med oksygen, og Soli Tangen-brødrene fra lavere høyde, etter at vi hadde sikret landingsområdet mot fiender. Har dere noen hatt personell før som har da landet for å klargjøre det området, som da kanskje er mest opptatt av at jeg hoppet i fallskjerm, enn det videre oppdraget? Nei, det er nøkkelen her. Ja. Her må vi ha fokus på oppdraget. Ja. Du burde kanskje valgt noen andre til oppdraget. Neida, men det skal vi nok fikse. Det blir jo ganske... Dette blir action. For å være i stand til å gjennomføre siste fase av oppdraget og befri Tord, måtte vi nå lære oss Close Quarter Battle, som går ut på å klarere rom for fiender på en mest mulig effektiv måte. Men det var lettere sagt enn gjort. Nå har jo du allerede sjekket det rommet. Det er ingen der, eller? Jeg vet ikke. Jeg har ikke sjekket den siden som Didrik ser på. Kom igjen. Skulle ikke gå forbi deg, men det er greit. Ja, stemmer. Faen.
Og når vi i tillegg hadde en selvmordskandidat i troppen... Nei, nei, hold på med! Så ble ikke instruktøren vår videre imponert over det han så. Ok, da kan vi trekke ut på gangen igjen. Det blir jævlig mye kuking når dere holder på, men det er fordi det er vanskelig. Så sånn, til oppdraget i morgen, så tenk på det at hvis dere gjør det rolig, så blir det mye bedre, og da går det mye raskere også. Til slutt denne dagen måtte vi tilpasse vårt eget hopputstyr til innsettingen. Vi skulle hoppe tandem, og heldigvis fikk jeg hoppe med kaptein Kato, den eldste og mest erfarne av tandemhopperne. Hvor mange ganger har du hoppet i fallskjerm? 5500 ganger. 5500? Ja, så... Og det har jo gått bra, det er litt rart hvis det skulle gå dårlig akkurat i morgen. Ja. Hvem har pakket de fallskjermene nå? Der måtte vi sende ut på billigste tilbyder, så kom de tilbake i noen pappesker her for noen uker siden. Fra Litauen? Ja. Nei, det var lenger enn det. Lenger enn det? Ja, ja. Ja, men de er gode på det der. Nei, det vet vi ikke. Det er første gang vi har vært her. Så... Jeg kjenner følelsen i maven. Har det ingen vei tilbake? Vi er gale. Og galskapen begynte allerede klokken 04.30 neste morgen. Da var vi på vei til Gardermoen militære flyplass, og med blandede følelser klar for vårt første oppdrag som fallskjermjegere. Sjekk her på de dyrene. Oi, oi. Scheisse. Vær snill med oss, da. Ja, da. Og så skal vi stå her, og så skal vi bare... 1000! 2000! Du trenger ikke å telle det, du. Jeg skal telle. Hvorfor det? Ja. Fordi det er vanskelig å gjøre det? Ja. Stemningen var merkelig lett, og akkurat nå virket det å hoppe ikke farlig i det hele tatt. Men Dag Otto ble igjen nervøs da han skjønte at han også denne gangen skulle hoppe med utstyrsbaggen. Den samme baggen som forårsaket ulykken for 34 år siden. Det var sånn en som var ødela med, da. Ja, for siste gang du har hoppet, så hoppet du jo faktisk med denne her. Ikke akkurat den? Lignende. Ja. Men den blir nå festet ordentlig, sånn at den ikke blir hengende ut på siden, sånn som... Ja, vi fester den ordentlig nå. Ja, det må vi gjøre. Å, fytt i grisen. Jeg skulle ikke ha tatt den her token her, for jeg var helt rolig, men nå føler jeg det kommer for full styrke. Hvis du får til dette her nå, så har du nullet ut den forrige episoden. Ja. Tenk på det. 18. juni 1980. Nå ble jeg helt kvalm. Slutt å tenke. Slutt å prate. Og jo nærmere vi kom take-off, jo mer begynte det å gå i ball for Dag Otto. Jeg skjønner at navnet er litt i ulaget, for da løp jeg rundt fortvilet og leide etter hjelmen min. Jeg kunne ikke finne han. Så var det en eller annen som sa han var på hodet mitt. Jeg hadde ikke tenkt på det. Nå fikk jeg beskjed fra flyet at vi måtte gå ombord. Ok. Fy søren. Så står vi ut på her sånn. Hva fikk du ut på her? Ja, men hekken skal rett. Den står rett ut. Da kommer pulsen til å si, her er jeg. Nå har vi fått litt posisjon nå. Fra nærmere fra 25.000 fot innover. Sånn at vi vet hvilke vinkler og grader, og jeg skjønner ingenting. Jeg får bare gjøre som han sier. Det er viktig nå å ikke tenke for mye på at vi skal hoppe ut av det flyet her. Og at vi skal gjøre noe etterpå. Vi skal faktisk redde Torm. Klokken 08.00 tok vi av fra Gardermoen med kurs for byen Sivolak. Og etter hvert som vi nærmet oss målet, steg også nervene. Og vi prøvde alle på forskjellige måter å holde dem i sjakk. Du ser nervøs ut. Og så var det klart for å hoppe. Dag Otto skulle møte frykten han så lenge hadde båret på, og jeg skulle til å gjøre noe jeg alltid hadde sagt at jeg aldri noen gang skulle gjøre, å hoppe i fallskjerm.
Hysj, vi er på taktikk, taktisk. Den var helt vanvittig. Helt syk. Jeg tror han var glad, i hvert fall. Han var stresset. Var det ikke deilig? Ja, det var. Henge mellom bena på en mann på den måten, det fantastisk. Jeg har gått og bært på det her i 38 år. Skulle jeg gjort det for lenge siden. Blitt 38 da? Eller, det var ikke 38, men siden 1980. Herregud, da er jeg helt forvirret. Litt fortumlede og i gledesrus fortsatte vi nå aksjonen med å sikre området i påvente av at Soli Tangen-brødrene skulle lande. Hvor kommer de? Hvor er de? Det var gøy! Halle! Hei, hei, hei! Han da ville ikke hatt med meg i krigen. Han skulle aldri vært med på noe som helst. Inn i skolen og to der. Det var veldig tisse. Det var ikke tid til å tisse med på oppdrag. Kom igjen. Vi klarer det. Her. Ja. Kom igjen, stell deg her! Stell deg her! For Guds skyld, sånn! Og da vi kom til det siste rommet der Gisle lå fanget, var vi tomme for granater, heldigvis. Jeg har ikke flere granater. Da må vi ta den uten. Fy søren, jeg venter lenge på deg. Vi får et kaos. Tusen takk, gutte. Ja. Jeg var livredd for at jeg skulle kaste en sånn granat inn til meg og sprenge meg i fine biter. Vi hadde heldigvis ikke flere igjen. Hvis ikke så hadde vi gjort det. Jeg plaffet et skudd inn i et tomt rom. Ja, det var jo helt idiotisk. Du var ingenting der. Nei, det var helt tomt. Det er helt skudd. Vi løp jo så forvirret veggelus fra dør til dør. Fra side til side. Uff, hva med. Alt de vi lærte i går var plutselig vekk. Vi fikk jo ut Tor, det er det viktigste. Ja, det var det viktigste. Turen gikk nå tilbake til Rena leir, hvor nestkommanderende Hammersmark belønnet oss for utført oppdrag. Og selv om aksjonen kanskje ikke sto i stil med de største krigsbragder, var vi mer enn fornøyd nok. Da Gotto hadde tatt et vellykket oppgjør med fortiden, jeg hadde overvunnet min verste frykt og gjort noe jeg aldri trodde jeg skulle gjøre, og sammen med Soli Tangen-brødrene hadde vi vært gjennom et helvete vi nå ikke ville være foruten. Nå gjensto bare utstyrsinnlevering, for vi kunne returnere til det trygge, sivile livet. Nå holder vi på med den siste oppgaven her, som virker umulig. Den er kanskje ikke umulig, den tar bare jævlig lang tid, og det er å sortere alt det tøyet vi har fått utlevert for å levere tilbake. Og med det så slutter også vår siste tur. Og jeg håper ikke du har veldig mange flere syke drømmer du har lyst til å oppfylle i nærmeste fremtid. For nå må jeg ha litt pause fra deg. Du skal få pause, men jeg har flere syke drømmer. Var det? Det regner jeg med. Skittende syke? Nei, ikke skittende, men artige. Ja. Men om vi kommer oss vekk fra det der helvete stedet her på jord, så takk for nå!